Anne er... Hun er ulik alle andre jeg har møtt. Hun er verdens snilleste. Jeg har aldri til den dag i dag opplevd at Anne har gjort noe for å såre noen. Hun er der alltid. Jeg har sagt fra dag én at det er mange triks i Ludo. Jeg har fremdeles ett S i ermet. Anne, gidder du å reise deg opp litt? Jeg tror at jeg har funnet min dame nå. Du lever kun én gang, og jeg har lært her inne at hvis du får en sjanse, så må du ta den. Du vet aldri hva tid det kan være for seint. Har du lyst til å være med meg? Så legger du tolvtrinnet mitt. Ja. Ja. Satan! Hei. Oh. What? Nei! Fy faen! Vet du hva, jeg drar meg i fletten! Jeg har mange triks i Ludo, ja. Det er sjukeste Ludo-triks jeg har sett. Å, vet du hva, når jeg ser Håkon igjen, jeg begynner å sleve. Jeg begynner å sleve. Fy faen, hva drar meg! Og Anne, vet du! Stille, søte Anne! Hun er... Hun er hun en luring! Du er den siste jeg har sett. Ja. Takk. Du er en idiot.